Hola amigos! Enda en videoblogg om akkurat det samme, turen til Reda. Da ble jo en liten sånn krasj der da, det stoppte jo før det var slutt. Så jeg får rett og slett bare ta den videoen om igjen. Så nå blir den komplett med slutt, og så kommer det noe etterpå også da. Så det er ikke bare reprise. Det er altså hele den videoen fra Terheda med slutt. Ikke de andre videoene, for de gikk jo bra første gangen. Og så kommer der en liten bonus for de som gidder å se det enda en gang.
Jeg har også observert at det har kommet en ny seer. Nå er det 6 stykker som ser på. Hvem er den sjette? Sjekk det. Velkommen, velkommen. Just an illusion.
Ja, det der var en liten reklame for min YouTube-kanal som heter Livet Uredigert. Og det er der jeg laster opp tingene for tiden. Jeg har ikke tid å redigere. Så hvis du en av de tre enormt spesielt interesserte, det jo totalt fem som ser dette, og tre av de veldig interesserte, så kan du gå på den YouTube-kanalen. Der får du tingene før de havner som videoblogger. Og ganske mye så ikke blir videoblogger ut av også. Altså sånn, rett og slett Livet Uredigert. Så vi ser hva vi finner på videre her. Dere har en riktig, riktig god dag, dere også. Eget nettverk. Adressen utrolig lett. etv.com. Prøv den. etv.com. Norges beste chat.